President, det hender jeg blir spurt om hvorfor jeg driver med politikk. Hva som er motivasjonen for å bruke dager, kvelder og helger på møter, arrangementer og store bunker med sakspapirer. Svaret er egentlig ganske enkelt. Målet mitt er å jobbe for en politikk som gjør at barna som vokser opp i Norge i størst mulig grad skal være i stand til å velge sin egen fremtid. Jeg ønsker å bidra til at barn og unge skal føle seg trygge, både på seg selv og i samfunnet. Jeg ønsker å sørge for at de kan nå sine mål. Og jeg ønsker å være en av de heldige som får være med og bidra til at barnas drømmer blir oppfylt. Men selv om svaret er enkelt, er det vanskelig å få det til. Barn er helt avhengig av trygge voksne på hjemmebane, i lokalsamfunnet og i politikeres posisjoner rundt omkring i landet. Vi trenger å finne den gode balansen mellom hva staten skal ta ansvar for, og hva den enkelte familie selv skal ha muligheten til å velge. I Høyre mener vi at kunnskap i skolen og tidlig innsats for at alle barn skal lære å lese, skrive og regne, er noe av det som definitivt er det offentliges ansvar. Livet blir ganske mye vanskeligere om man ikke klarer å regne ut hva summen på kassalappen vil bli, eller hva rentene på Mastercardet egentlig betyr i kroner og øre. Vi lever i et samfunn der vi konstant er omgitt av tekster, der leseferdighetene blir viktigere hver eneste dag. Ikke bare for å forstå hva som står der, men også for å vurdere hva som er sant og usant. Finne ut av hva som er skrevet for å underholde oss, for å informere oss, og ikke minst hva som er skrevet for å påvirke oss. Barn er helt avhengig av leseferdigheter for å kunne bli selvstendige og trygge. Barna våre trenger grunnleggende ferdigheter og grunnleggende kunnskap om og forståelse for samfunnet og verden rundt seg om de skal ha forutsetninger for å lykkes. For å lykkes må vi også ha trygge rammer i barnehage og skole. Vi må ha et barnevern som er der når familien ikke er nok. Vi trenger frivillighet slik at barn opplever samhold og mestring på fritiden. Ja, vi trenger kanskje også nye retningslinjer for influensere, fordi de i så stor grad kommuniserer på en måte som kan påvirke barn og unges selvtillit. Det aller viktigste er likevel familien. De trygge rammene. Det å ha noen voksne som alltid stiller opp og som alltid bryr seg. Da må vi også huske på å la familiene bestemme en del selv. Å kunne ta gode valg om permisjon, om fritid og hvilken barnehage man skal velge. Jeg heier på barna og ungdommene hver eneste dag, og er veldig glad for at denne trontaledebatten har vist at alle partiene er det. Selv om vi noen ganger er uenige om hvordan vi best kan hjelpe dem for å lykkes. Selv mener jeg at Høyres kombinasjon av offentlig ansvar og frihet til familiene er en god start for å hjelpe barna med å lykkes og nå de drømmene de har. Jeg vil jobbe hver dag for å få det til, og derfor er jeg politiker. Takk.